Ja, da hadde det begynt å dukke opp en del asbestkeramikk her. Det er et ganske stort område. Det er egentlig det hele det området her, så det har vært veldig mye små keramikkskår og fragmenter. Så nå sitter jeg egentlig bare og prøver å plukke det opp, og prøver å ikke ødelegge for mye. Jeg vurderte først kanskje å ta det opp i preparat, men på grunn til at det ligger så spredt og så på stort område, og det ligger klemt mellom steiner, så lar det seg ikke gjøre. Da må Ellen sitte her og bruke tid på å plukke opp. Det er stort sett den størrelsen her med skår som dukker opp, eller så hadde jeg funnet ett litt større da. Ja, det her er vel den størrelsen på skåren som stort sett fin da. Så det er noen skår som er litt store. Ellers så er det veldig mye på på den størrelsen her for eksempel. Så det er møysommelig arbeid å bruke mye pinsett. Her er det store keramikkskåret. Det er klart å få ut fra det området her og fakt det opp helt, men det er veldig porøst og tynt. Så ser du tydelig kromming på karret da. Det er jo stein, det du står i, at det ligger jo stein.